Ariel var en av de minste englene i paradis. De store englene var stadig etter han og skulle lære ham ordentlig engleskikk. Ariel var ganske vimsete, og dessuten var han glemsom. Det var mange ting som de store englene syntes var viktige, men som Ariel aldri kunne klare å huske. Han var med i det store englekoret, og de drev og øvde hver dag, for de skulle snart holde en stor konsert. Ariel var flink til å synge. Hvis han først hadde lært en melodi, så glemte han den aldri. Men han klarte jo ikke å huske de riktige ordene i sangene. Han sang feil. Hver gang de kom til ære være, så sang Ariel elle melle. Elle melle Gud i det høyeste, sang han. Og de andre englene var helt fortvilt, og de var nokså sure på Ariel. De syntes han ødela hele koret.